Yes, da er jeg på tur igjen. Og denne gangen har jeg med meg en turkompis. Vi har vært på tur mange ganger før, vi, Benjamin. Ja. Så dette her er første gangen han blir med på en turfilm. Og vi skal begi oss ut på en aldri så liten ekspedisjon gjennom Østmarka. Turen vår startet nord i Østmarka på Losby besøksgård. Derfra er det en 1,5 kilometer bæring på en fin grusvei til turens første vann, Mønevannet. Etter Mønevannet er det en kort bæring forbi demningen over til Fløyta, som henger sammen med Røyrevannet. Fra Røyrevannet er det en bratt, men kort og grei bæring opp til Nordre Krokvannet. Herfra må det igjen bæres ca. 100 meter over til Tappenbergvann for ny kort bæring til Midtre Krokvann. Så enda en bæring til Søndre Krokvannet. Etter Søndre Krokvannet venter ny bæring til Grinderen, før den beryktede og kronglete bæringa ned til Støttumfjorden og nordre delen av Børtevannet. Etter en kort kryssning av Børtevannet over til Tangentjernet venter turens siste og lengste bæretappe på en fin grusvei til Bysetermåsan, som da var turens endedestinasjon. Denne gangen så skal vi padle Østmarka fra nord til sør. Det er jo ikke noe spesielt lang tur. Vi tenker uansett å bruke en par overnattinger for å få litt skikkelig tur ut av det. Men det er en frosk i vannet! Det er en kjempefrosk i vannet faktisk. Ja, den var svær. Den var gråaktig. Ja, den var padde nesten der. Det var jo 10 centimeter rundt livet der. Det var sværing. Etter knappe 800 meter på Mønevannet kommer du til en demning som du må bære rundt for å komme deg ut på Fløyta. Nå har vi akkurat padlet forbi en som er Mønevannet, og så har vi gått rundt en demning, og så nå er vi på vann nummer 2 som heter Fløyta. Lille bæring er jo veldig greit. En liten demning, det er 50 meter kanskje. Hvor langt tror du det var? Var det 50 meter kanskje å bære, eller? Ja, cirka. Ja, cirka. Det er jo Himmelspretten. Det er jo en fast turhelg for meg de siste året. Det har jo vært skikkelig kaldt og kjølig nå i flere uker i april og første uka i mai. Men i dag er det jo faktisk, hvor varmt skulle det bli, Benjamin? 21 grader eller noe sånt? Ja, 17 grader når vi dro. Så det er deilig. Men det betyr jo at hele Norge har jo våknet opp, så det er jo helt flust av folk. Og det er vel kanskje ikke en hemmelighet at når jeg er på tur, så vil jeg helst ikke ha flust med folk. Jeg vil jo helst ikke ha folk i det hele tatt. Så vet vi jo at det er jo begrenset med teltplasser nå etter Fløyta i Eitsjøen, før vi kommer litt lenger inn eller sørover i marka. Så vi får se da, Benjamin, om vi klarer å finne en camp i nærheten her, eller om vi må ta en lengre etappe i dag. Ja. Det er jo blikk stille her da. Helt nydelig da. Eller som var sånn i sånn barnealderen, men ikke baby som her. Fløyta, Geitsjøen og Røyrevannet er populære padlevann, og det blir fort kamp om plassene om du er avhengig av å sette opp telt. Siden vi fant en fin teltplass vest for Osbøya, valgte vi å sette opp camp for dagen, selv om vi ikke kom oss spesielt langt av gårde på ruta vår. På turen vår padlet vi forbi flere plasser som egner seg for å sette opp telt. De vil jeg heretter markere på denne måten her, men merk at det helt sikkert finnes flere plasser som egner seg for å sette opp telt. Og tenker du å sove i hengekøye, ja da kan du stoppe mer eller mindre hvor som helst på hele ruta. Ok, da skal jeg sånn. Det er et veldig tjukt tre å ta rundt da. Ja, ok. Du kan holde deg så lenge, så holde den stram her. Nei, pappa, jeg kan gjøre det selv. Ja. Riktig. Det knallbra den. Ja, det funket den. Jeg vet ikke om Knuta har et navn ennå, men kanskje vi skal gi den et navn? Vi kan jo kalle den for Spesialknuta. Spesialknuta? Ja. Kult. Da er det vår nye spesialknute.
Så dagen har vært bra, den da. Vi startet med en rolig dag. Vi skal jo bevege oss en del lenger i morgen. Men så fant vi ut at siden det var ledig på denne campplassen her ved Fløyta, som jeg gjør nå, egentlig innover mot Geitsjøen, så tok vi camp her, vi. Her er jo kjempefint. Så tar vi en rolig dag i dag. Og da får vi jo litt... Men da får vi litt lengre dag i morgen, da. I morgen må vi... Da blir det en bra dag. I morgen da må vi jobbe litt. Men i morgen så står vi opp tidligere, og vi kommer oss tidligere i gang enn i dag. Vi har jo nå fått opp camp. Det er kjempefint. Og så tenker vi nå å gjøre klar fiskestengerne våre. Og når det blir litt senere på kvelden, litt sånn kveldinga, så tenker jeg at vi kanskje går ut og prøver å fiske litt. Det er veldig gøy å fiske. Jeg tipper jeg kommer til å få fiske da. Ja, vi har fisket i... Oi, nappa! Skal vi se! Men på seilen da. Er det noe på den? Eller er det bunn? Jeg tror det er bunn. Ja. Oi. Nei, det var skikkelig tang. Oi, det var en real fisk. Det var kjempebra. Takk. Dagens beste. Det var litt bra. Jeg kan teknikken bra, gjør jeg ikke? Plutselig kom regnet. Ja. Det var Veldig... midt i middagen, da, gitt. Midt i middagen. Litt spist opp, da. Så det var bare å skynde seg opp med tarpen fortest mulig det der. Så var det litt, og så ble det litt lite her, og så plutselig bare sånn man det på. Nå sier jeg så mye lov til å holde seg inne. Ja. Omtrent som det. Yes, dag nummer 2. Ja. Sovet godt natt, eller? Ja. Ja. Det er jeg jo. Så nå har vi kommet oss ut av camp. Padler nedover det trange sundet mellom Geitsjøen og det er Fløyta, slash kobling over til Røyrevann her nede. Så det er jo fantastisk fine forhold. Til og med solgløtt i dag tidlig, så det var jo helt nydelig. Jeg tror fisken har tatt i der. Ja, og Benjamin, storfiskeren. Ikke at du har fått mye fisk, men du har fisket masse. Masse fisking, og det er jo helt topp. Så vi skal fortsette med det. Vi skal prøve å komme oss så langt ned vi klarer i dag da. Kanskje helt ned til Børtevannet, det hadde vært fint, men vi får bare se alt. Vi har aldri gått den ruta før. Så det blir spennende å teste ut da, hvor langt vi kommer. Men klokka er jo bare 10:30 eller noe sånt, så vi har jo hele dagen, Benjamin. Og masse snacks og karameller og nøtter og alt. Ja, men er det der strøm? Nei, det er bare at der åpner litt opp, så kommer det litt vind i vannplata. Så det er ikke noe strøm. Vi går gjennom der. Vi skal ned dit også, vi skal ned til høyre siden der. Vi kan få gå bort der. Det er vanlig. Yes, sir. Vi startet dag 2 med å padle oss gjennom Geitsjøen og ned til sørenden av Røyrevannet, hvor turens første ordentlige bæring ventet. Hvordan går det? Ikke bra. Nei. Det var ikke akkurat tilrettelagt for kanoen sin her, enormt med stein. Du mister buksa, gjør du da? Nei. Jo. Ja. Fint. Ja, det gjør jeg. Men nå er vi i nordre, er det Krokvann eller Kroktjern? Å,
Nordre Krokvann. Og så drev vi rundt og lette han verste etter GoPro-kamera. Ja, jeg trodde jeg hadde rotet bort GoProen, så vi brukte jo en halvtime på å lete og styre og ordne. Så hadde jeg selvfølgelig lagt den i en annen lomme i sekken. Det er... Si vi, ifølge deg så er det jo bare deg som prøver... Ja, sa jeg vi, at vi har rotet den bort. Jeg har rotet den bort. Kommer vi oss gjennom der, eller, Benjamin? Hæ? Kommer vi oss gjennom der borte, eller? Og det går vondt an. Oi, vi prøver da. En liten foss. Minifoss, motfoss. Her var det vakkert, Benjamin. Oi, det er noen som har kjempet der. Jeg vet hvem som har kjempet der. Vet du det? Det er de som alltid ligget litt foran oss. Kanskje det er det? Pappa, skal jeg si hvorfor jeg vet det? Veldig fin camp der, da. Det er de som alltid var veldig foran oss, de som hadde en hund. Er det det, ja? Ikke de med som hadde en liten gutt. Ja. Og gutten, pass, det var han gutten. Ja, du kjenner hatten. De har kommet seg helt hit, jeg sa i går. Fikk jeg lov å slappe av litt mens Benjamin gjør padlejobben. Da er vi på Midtre Krokvann. Nei, det stemmer ikke helt. Vi er nå på Tappenbergvann. Men det er lett å gå sur. Der er mange små vann etter hverandre. Der er strekke mellom Røyrevann og Søndre Krokvann, hvor kanoene tilbringer mer tid på land enn på vann. Vannene, Nordre Krokvann, Tappenbergvann og Midtre Krokvann, er små, men veldig flotte padlevann. Og også her padlet vi forbi mange som hadde etablert camp. Da vi endelig kom ned på Søndre Krokvann, var det godt å kunne ta oss god tid, padle rolig og teste noen kast med fiskestanga. Du snur oss bra. Nei, jeg prøver egentlig bare å slå. Ja, perfekt. Jeg prøver egentlig å bare padle baklengs mens vi snur. Du padler oss baklengs mens vi snur. Det er helt rått. Søndre Krokvann. Benjamin prøver fiskelykken, som det har gjort i alle vann i dag. Jeg tror han fisket i alle vann da. Det har ikke blitt noe fisk da, men Alle vann er utenom en, da. vi gir oss ikke. Nå skal vi padle bort enden av Søndre Krokvann og prøve å komme oss over til Grinderen. Og håpe på Og tenk i morgen at den bæringen går rett. Det er mye bæring på denne toppen. Og mye folk, altså. Herregud, fisken har vi jo aldri. Kompis, hvor er vi nå? Grinderen. Grinderen, ja. Endelig, sier jeg. Vi brukte lang tid på å få oss i gang ut på vannet. Jeg rota så enormt mye fra Søndre Krokvann og hit. Jeg burde nesten filmet det, men dessverre lå kameraet igjen. Men jeg bommet jo helt på stien, og vi styret og ordnet med utstyret. Jeg har sikkert brukt 3 kvarter mer enn vi burde, før vi tok turen over myra, og var rett på stien, gitt. Så nei, det skammer jeg meg litt, men det var ordentlig urutinert av meg. Nå er vi i hvert fall på Grinderen, etter mye klaging og syting og bæring. Men stemningen er god, mister. Oh yes. Kroppen min er sur, og jeg er klissbløt. Ja, vi er klissvåte. Og begynner å bli ganske slitne. Det har vært en lang dag. Sko tålt alt. Og ja, og Benjamin sine sko, Gore-Tex-sko, de er gjennomvåte. Men det var vel ikke fordi... Det var vel kanskje fordi det kom vann oppi. Eller? Ja. Ja, det var Det kommer ikke noe på siden da. Nei. Det var oppi, ja. Fordi jeg fikk foten min oppi en vanndam. Hjelper litt med Gore-Tex da, Benjamin. Ja. Ja. Det var ikke en vanndam da. Du falt ut i Grinderen. Ja. Så det vannet vi padler på nå, det er jo da vanndammen Benjamin ble våt i da. Da er vi ferdig med Grinderen. Og der var det veldig dårlige med teltplasser. Så vi har bestemt oss for å ta bæringen ned til Børtevannet. Der møtte vi en annen barnefamilie som var helt utslitte. Hadde brukt 3 timer, sa de. Klokka er snart 4, så jeg håper ikke vi bruker 3 timer. Da blir vi slitne nå. Men vi gønner på, vi. Og så tar vi de mange vendinger. Vi går nå først kanskje 100 meter med bagasje. Gå tilbake og prøve å få med oss kanoen. Så hvis vi klarer sånn 2 og 2, 100 ganger 100 meter hele tiden, så kommer vi til slutt fram da. Får vi se da, hvor slitne vi er når vi kommer fram. Men her er i hvert fall starten. Får vi se hvordan dette blir.
Grinderen var ikke turens mest spennende vann, og det var heller ikke mange steder å sette opp telt. Så vi valgte å bære videre ned til Børtevannet. Bæringen langs Grindebekken er uten tvil den tøffeste bæringa på hele turen. Men også her finnes det noen snarveier. Etter ca. 500 meter kommer du til en myr som kan padles om det er nok vann. Dette gjør at kanoen kan padles 600-700 meter i stedet for å måtte bæres. Men alt utstyr burde bæres først, da du må regne med å måtte gå ut og inn av kanoen forbi steder som ikke kan padles. Men det var veldig varmt da. Det var veldig godt. Veldig varmt og veldig godt. Spise kantene. Jeg kommer til å spise opp alt. Er det ganske sliten gjeng her nå? Pass du ikke brenner deg? Jeg brenner meg skikkelig. Det har vært en bra krevende dag. 21 kilometer det. 21 kilometer har vi forflyttet oss. Nå er det jo Det ikke er en liten gutt. Ja. Men luftlinje så er jo ikke denne turen så lang, men saken er at det er ufattelig mye bæringer altså, på den turen her, og skikkelig sånn kronglete bæringer. Og gå frem og tilbake. Ja, det er jo bare sånn kuperte, trange stier med stein og røtter og felte trær. Det er faktisk helt pyton å bære kano forbi alle de her bæringene som har vært. Og særlig den siste, fra Grinderen her ned til Den verste var den turen da vi gikk mest. Ja, til Børtevannet. Det er jo 1,5 kilometer. Men Ja. det høres kanskje ikke så mye. Det tok skikkelig lang tid, fordi det var forferdelig bakke. Ja, det var heftig. Hvis det hadde vært grusvei, liksom, da hadde det vært mye bedre. Jeg må skryte litt av deg da, på den turen her. Fordi Benjamin har en oppgave, og det er å bestemme. Så hvis vi er slitne, så skal vi stoppe. Hvis vi finner en camp og Benjamin ikke liker den, så går vi videre. Og jeg må innrømme at når vi begynte å komme til Grinderen i dag, så tenkte jeg, nå finner vi en camp på Grinderen. Og så tar vi kvelden, og så tar vi den bæringen av morgenen. Så fant vi noen mulige campplasser helt i nordsida av Grinderen. De var ikke gode nok. Og så lå det en camp Jeg kjenner noen skikkelig sånn Brant deg litt? på tunga. Ja, det er ikke noe godt. Og så fant vi en campplass ved stien egentlig, der du legger ut ved Grinderen. Før bæringen til Børtevannet. Den var ikke fin. Så da sa du bare, da bærer vi. Og så sa jeg, ja, men nå er vi slitne. Nå har vi beveget oss i nesten 7 timer. Og nei, det sa, det klarer vi, pappa. Vi bærer ned. Og det gjorde vi. Og nå sitter vi her på en øy som du også plukket ut fra kanoen. Der tar vi camp. Helt fantastisk. Vi har en liten øy helt alene her. Fantastisk utsikt. Og koser oss med en velfortjent middag. Og det er ikke langt til neste dag i morgen. Nei, i morgen blir vi hentet på Bysettem og sånn. Det er bare å padle rett ned her. Og en deilig grusvei. I stedet for å ta hele den brakka vi brukte kjempelang tid på. Det er første jeg gleder meg til å trille på en grusvei. Det blir jo helt nydelig i forhold til de der greiene oppe i skogen her. Uff, brent deg skikkelig. Ser du noe? Noe på siden, eller? Jeg kan ikke se noe. Så nå nyter vi en real turmat. Det er det beste når du er sulten og sliten, altså. Det er så godt, det. Og så har vi også spart en liten colaboks til i kveld. Og så tipper jeg at Benjamin har lyst til å prøve fiskestanga noen ganger før vi går i teltet, når kveldinga kommer. Og så er det sovepose. Og er vi heldige, er det kanskje en film på iPad, eller? Og litt potetgull. Masse potetgull. Og Oi. Og så skal vi spise opp en hel sjokoladerull. Vet du hva? Det skal vi søren meg gjøre. Vi skal dele en melkerull. Oi, jeg gleder meg. Jeg gleder meg til å legge meg i posen etterpå. Det er jo det du gleder. Det er jo det du liker best med turen. Så når vi sto opp i dag tidlig, så bare jeg gleder meg til å legge meg ned i posen. Ja. Det er det jeg gleder meg mest til i dag. Men det er også fordi jeg visste at det skulle være en ganske lang dag i dag. Og jeg er utrolig glad for hvis jeg hadde fått bestemme, så hadde vi campet på Grinderen. Jeg er utrolig glad for at du sa vi skulle dra ned hit. For da slipper vi den bæringen i morgen. Det var verre enn du trodde, ikke sant? Ja, det var verre enn jeg trodde. Men hvis du ser bort ifra alle bæringene,
så synes jeg de vannene vi har padlet på, det har vært utrolig mange fine vann. Og vi skal så mange og faktisk fått en fisk. Fisket i alle vannene uten å få fisk. Så det er litt... Bortsett fra, ja, men det var så lite vann. Ja, det var den der mellomvannet ved Midtre Krokvann der. Turens siste camp ble på Tjuvholmene, øverst i Børtevannet, eller Støttumfjorden for å være helt korrekt. Og dagen etter hadde vi da bare en kort padling over til Tangenkjernet for turens siste bæring til Bysetermåsan. Men her er det god grusvei å trille på, så det var ren i luksusen sammenlignet med turens øvrige bæretapper. Børtevannet har vi padlet på mange ganger før, men denne gangen har vannet blitt tappet for i hvert fall 2 meter med vann, så det gjorde opplevelsen veldig annerledes. Steder vi vanligvis kunne padle over var nå blitt til land, og det var flere øyer som jeg nå kunne gå tørrskodd